Kjære landsmøte, statlig eierskap kan være et virkemiddel for god distriktspolitikk. En godt organisert stat er en forutsetning for å kunne danne jevnbyrdige vilkår for land og folk. Dette forutsetter imidlertid at de sittende makthavere bruker staten i sin opptreden på en korrekt og langsiktig og fornuftig måte. Ikke slik vi ser den sittende blå regjeringen gjør, som nå stripper staten som redskap i sin iver for å nå ideologiske mål. Det er fornuftig at staten tar del i næringslivet, men da må statens bedrifter opptre som om de er i statens og folkets eie. Et Telenor som via datterselskapet driver utstrakt korrupsjon med døtrene til diktatorer i Asia, eller et Statskog som driver avvirkning inn i sårbar fjellskog og løs på Nytuna furuskog, er eksempler på statlig drift som undergraver staten som eier. Skal en drive slik, er det bedre at staten ikke er eier. Våre forsvarsbedrifter på Kongsberg og Raufoss drives imidlertid godt. Derfor er det best at staten har majoritetseierskap i disse. Bare misforståtte antistatsideologer som en næringsminister fra Høyre kan foreslå at staten skal selge seg ned i et lands forsvarsproduksjon. Staten legger rammene og overlater til kommunene å fatte vedtak i mange saker. Noen ganger er det best at staten står for klare vedtak. Dersom Stortinget vil verne vår knappe matjord, må den ta føringa. Det å overlate dette til kommunene får så straffe disse økonomisk om de tar for mye jord, slik Sponheim foreslår, er molbopolitikk. Vil vi verne matjorda, må staten nedfelle begrensninger og lovmessig vern. Når staten kan bestemme rovdyrpolitikken, må de jammen meg også kunne bestemme jordvernpolitikken og ikke delegere dette til utbyggingskåte kommunepolitikere. Det samme gjelder konsesjonslovene. Disse blir i dag undergravd ved at ulike kommuner med ulikt politisk flertall har ulik praksis. Dette er i seg selv den beste måten å undergrave hele det verktøy som konsesjonsloven er. Det kreves mer av den politiker og det parti som vil bruke en aktiv stat som virkemiddel, enn av de som av prinsipp gjør det for å kunne bruke staten som et politisk verktøy til å slippe løs kapitalkrefter og pulverisere viktige samfunnsverdier. Takk for oppmerksomheten.